heter Elsa, og jeg er 5 år og minst i familien. Det er fint, det. Men noen ganger er det litt dumt. Nei, det er noen som leter etter drillstaven. Jeg er nødt til å passe bedre på tingene dine. Du skjønner det? Ja. Jeg kan ikke drive og kjøpe nytt til deg hver gang du mister noe. Så fint at du fant den. Du burde nesten fått en finnelønn, altså. Leker du drillpike, du? Ja. Thank you.
var jo lurest å gi Drillstaven tilbake. Så fikk jeg jo gå i et ordentlig korps.